Sjokolademelk sitter på med storbelte i dag. Men hvor er Kjersti? Jeg vet ikke. Storbelte spiser et eple. Ok. Han sa at han egentlig ville ha kjøttpai. Men noen som het Hun Hjemme sa at han ikke fikk. Hun Hjemme? Kanskje det er fienden til storbelte? Hørte du noe mer? Så, Sjokolademelk fant en død padde og kastet den på storbelte. Søskenbarnet til storbelte falt ut av en fiskebåt, men det gikk bra med han. Og Sjokolademelk får ikke lov til å kjøre bilen sin. Har Kjersti det? Nei, storbelte ringte noen en gang, og da brølte han noe om murstein. Ok. Han kalte de det ordet du sa da oppvaskmaskinen ble ødelagt. Oi da. De fiendene er veldig forvirrende. Isbilen! Isbil? Isbilen! Kan vi få is? Nei. Har du den? Ja. Han kjøpte med strøssel. Takk skal dere ha. Hei, Kjersti. Nå, hva snakker jeg? Jeg lurer på om det er noen her som kunne tenke seg en is. Bingo! Meg, meg, meg! Kjære Bell! Jeg tror vi akkurat fant ut hva Bella egentlig ønsket seg til bursdagen. Ja, hun ville ikke kjøre berg- og dalbane. Hun ville kjøre bror- og dalbane. Kjære Bell! Dere har rett. Ja, hvis det er det lillesøsteren min vil ha, så er det det hun skal få. Bare hold deg fast. Her kommer snurren. Rundt og rundt på søstersnurren. Og nå, den store finalen. Kakesvingen! Aldri sett Bella så lykkelig. Jeg tror du klarte å gi henne den største og beste bursdagsgaven likevel. Tid med broren sin. Gratulerer med dagen, søs. Magen, ta det med ro, kattekitt. Vi skal få fikset deg i en fart. Forsiktig, Bulle. Vi vil ikke gjøre det mer ødelagt. Greit. Unnskyld, unnskyld. Vent, jeg fant problemet. Hva er det? Jeg må bare finne et spesialverktøy. Ikke rør kittet mens jeg leter etter det, ok? Poten av fatet, som du sa. Jeg vil ikke ødelegge det enda mer. Bra, for da vil jeg trenge litt alenetid for å fikse det. Og brødretiden går fløyten. Du kan pusestole på meg. Oi! Panelet! Det åpnet seg! Å nei! Hva om han tror at jeg gjorde dette? Hva om han blir sinnet på meg? Hva om vi aldri har brødretid igjen? Jeg bare lukker det. Nei, nei. Nei, nei, nei. Må redde brødretiden. Fant verktøyet. Dette vil gjøre søsken. Sånn. Dette burde funke. Nå er alt i orden. Ser sånn ut. Pjuh. Så bra. Brødretiden er reddet! Abonner for å finne flere videoer, og følg med på Disney Junior for å se favorittseriene dine.